mange samlivsterapeuter opplever økt pågang etter ferien. Gjørslingsplan for parforholdet. Fem timer i uka på gjødsling er det beste. De fem timene, det inkluderer da all mulig egentlig positiv samhandling da. Kaffekjære? Sånn, der. Tusen takk! Åh, så deilig! Det var 10 sekunder unna gjort, ikke sant? Så da har dere gjort den. 10 gode sekunder. Vi enige om 3 forslag. Dere vil satse på første uka. Bruk gjerne gjødslingsskjema dere finner i bonusmaterialet. 5 timer på en uke. Men la... 5 timer på en uke. Kjære venner. Okay. Jeg har skrevet helgefrokoster. Ja, det har jeg skrevet. Ja. De er en time, de, nesten. Det er det, da. Hos gjødsle, gjødsle, gjødsle. Det kan være en ting, eller? Ja. Nei, jeg kan ikke lov. Jeg tenkte jeg skulle si at jeg aldri går til å bruke dem. Kjærlighetsbank. Gjødsle skal kun brukes der hvor man faktisk gjødsler. Ja, det har du ikke tenkt å gjøre i forholdet. Nope. Jo, det har du ikke. Jo, jeg har det. Men jeg vet ikke om jeg har tenkt å kalle det gjødsling. Nei, det behøver du ikke. Du vet sånn følelse du går hvis du bare trykker dem ned. Forsvinner de. Du i det humør i dag, ja. Ja. Jeg prøver bare å overleve. Ja. We all do. Skål da. Du en tøffing, baby. Ja. TV-serie Massasje Småprat. Som på kvelden, når vi får det til. Ja, det liker jeg. Litt morgenkos også. Litt morgenkos, ja. Ja. Det er både litt intimt, og det er litt sånn... Litt morgenkos. Litt morgenkos. Cirka 1 minutt. Hei. Hei. Det er faktisk det. Jeg er ikke så god på å kommentere at det er godt. Nei. Men jeg gjør det. Minus kanskje 1 dag. Fordi noen ganger må det være lov å være sur om morgenen. Ja, det var litt fritid da. Ja. I know me well, and it's clear that I can tell. You know me well, and it's clear. Hvis du sitter på do der inne, det er jo i min egen skyld, for jeg har laget vinduer overalt, men... Så ser man jo, sitter her på verandaen og ser at noen sitter på noe på en måte. Det er litt viktig å si det, Vim, at når vi gifte oss for bare et år siden... Er du der? Nå trekker han opp. Du skulle ikke drite nå, Vim!